I denne videoen skal vi se på sammenhengen mellom brøk og desimaltall. Og der er en sammenheng. Og vi skal nå kunne regne om mellom brøk og til desimaltall, og fra desimaltall til brøk. Ok, la oss se på den blå skriften her først. Har vi en todel, som er en brøk. Brøkstreken her, det er det samme som et divisjonstegn, et deletegn. Så vi kan også si, i stedet for en todel, så kan vi si en del på to. Og det har vi gjort her. En del på to. Og da får vi en halv, 0,5. Her står det en halv, og der står det en halv. Her står det som brøk, der står det som desimaltall. Og det gjør vi ved å dele, ta telleren og dele på nevneren. Dele på telleren som er overstreken, så deler vi på nevneren som er understreken. Da får vi et desimaltall. Andre veien, hvis vi har et desimaltall, så kan vi gjøre det om til brøk. Og da må vi vite hva de forskjellige delene heter. Dette har vi gått igjennom tidligere. Her er det 0 på eneplassen og 5 på tidelsplassen. Så her er det 5 tideler. Og det kan skrives på denne måten her. 5 tideler skrives. Der har vi gjort om til brøk. Og det neste vi skal gjøre da er å forkorte brøken. Og det har vi lært. Da deler vi på det samme opp og nede. Her kan vi dele på 5. Ser vi opp og nede. Det går. Da har vi 5 delt på 5. Det er 1. Og 10 delt på 5. Det er 2. Da ser vi at 0,5 er det samme som 1 todel. Det er også det samme som 5 tideler, men det har vi forkortet til 1 todel. La oss se på et eksempel her. Vi har to femdeler. Så gjør jeg det om til brøk, og da husker vi at da kan vi dele, ta telleren og dele på nevneren. 2 delt på 5. Og det kan vi jo ta på her, på kalkulatoren. 2 delt på 5. Det er 0,4. Da har vi gjort det om brøk til desimaltall. Andre veien, et annet eksempel, har vi 0,6. Før vi gjør om til brøk. Vi ser at det er 6 tideler, og det kan vi skrive sånn. 6 tideler, da setter vi 6 på tidelsplassen. 6 tideler der. Det skrives sånn som brøk. 6 tideler. Den kan vi forkorte hvis vi deler på 2. Opp og nede, det ser vi at det går. Så forkorter vi den til 3 femdeler. 6 delt på 2 er 3. 10 delt på 2 er 5. Og da har vi forkortet den, og da ser vi at vi har fått en brøk. 3 femdeler og 0,6 er like mye. Hvis vi har en annen brøk her, 0,35, så ser vi at her er det 3 tideler og 5 hundredeler. Hvis de tre tidelene der blir vekslet om til hundredeler, så kan vi se at her er det 35 hundredeler. Det kan vi skrive 35 hundredeler. Skrive sånn som brøk. Der kan vi forkorte. Den kan vi dele på 5, både opp og nede, fordi 35 er med i 5 gangen. Og 100 er med 5 gangen, hvis vi fortsetter et stykke opp. Da får vi 35 delt på 5, det er 7. Og 100 delt på 5, det blir 20. Og da får vi at 0,35 er det samme som 7 tjuendedeler. Så husk det, når vi gjør om fra brøk til desimaltall, så deler vi teller delt på nevner, så får vi et desimaltall. Andre veien, fra desimaltall til brøk, så ser vi på brøken her, eller på desimaltallet, og ser hvor mange tideler eller hundredeler det er, og gjør det om til det i brøk. Her er det 5 tideler, 5 på tidelsplassen, og så forkorter vi så godt vi kan, og så får vi en endelig brøk. Øv litt på dette her. Lykke til!